I dag det fredag, og jeg har gjort det jeg gjør nesten hver fredag. Jeg har deltatt I statsråd hos kongen på slottet. Men resten av dagen skal bli ganske annerledes enn fredag I fest. I jobben min som statsminister det viktig å få høre hva folk egentlig mener. Og det ett sted folk virkelig sier hva de mener om det meste, så det I taxin. Jeg skal til Spektrum med en tre på teisen. Når jeg ser på siden, så virker det ligner på Stoltenberg. Du mener jeg ligner på Stoltenberg? Det Stoltenberg, da? Nei, det midlertidig, for jeg har så mange nå, men for neste år så går det vel ned noe. Men kjære all verden. Ser du at du kjører bilen? Det ligner noe øyepartiet, kanskje. Ja, det Det kanskje bare øyepartiet. Få se, da. Ja, men fy faen, det ligner oss! Hæ? Men, hæ? Hæ det? Hva? Jeg løper med min tøvn og fyrt meg på. Så du begynte å kjøre taxi? Ja. Ja. Som på si. Så nå var jeg jo kjempeheldig, for jeg hadde tenkt jeg skulle skrive brev til deg. Også at man må tenke og prøve å motivere elevene uten karakterer også. Det klart man følger de kravene som satt fra både stat og kommune. Ja. Men hvordan det liksom driftes jo veldig forskjellig. Altså det hele poenget med skolepolitikken, ikke? Det å sørge for at både de flinke har noen strekksetter og blir bedre, og de som sliter litt får litt ekstra hjelp. Skal du stemme til høsten, da? Ja. Det bra. Det viktig. Du enig med meg I Ålesaken? Nei, SV enig med deg I Ålesaken. Ah, ja, SV, ja. Du ikke enig. Nei. Men når vi begynte å prate om skolen, så glemte jeg litt at du så kjørte. Ja, det bra, da. Det var først. Ja. Det alle disse her lederlønningene. De skulle ikke ha sånne millionlønninger. Det vanskelig å få stoppet det, for at alle de byr hverandre opp, og kollegene tjener så mye og sånn. Så, ja. Men vi gjør... Ja, men du som statsminister. Ja, men du skjønner, bestemmer ikke helt alene over disse bedriftene likevel. Men, skal jeg være helt ærlig? Ja, takk for det. Denne kjøringen har jeg vært misfornøyd med. Og så det 8 år siden jeg kjørte bil. Så. Men jeg synes det har gått veldig bra, altså. Ja, det... Ja, synes jeg. Jeg lever, I hvert fall. Ja, du lever. Hvordan tror du det går, da? Blir du en periode til? Jeg jobber for det. Det jo alltid noen argumenter for og mot I saker. Men også kan man ikke tro at man finner et parti man helt enig I alle saker. Det partiet finnes ikke. Men var du på den store stranden eller lille stranden? Nei, vi har vært mer på den lille. Ja, den lille den fineste. Ja. Du slutter som grande pappa til Norge? Slutter som grande pappa til Norge? Grande pappa, si. Ja. Premierminister? Ja. Ja. Jeg ikke slutter som premierminister. Ja, dette var veldig koselig. Ja, men det var hyggelig for meg også, vet du. Nå kommer jeg til å se med Arbeiderpartiet, jeg vet ikke. Ja, det veldig bra.